Jeg heter Steinar, hva heter du? Jeg heter Bjarte, hva heter du? Jeg heter Tore, hva heter du? Skip to the room, darling. Dette Radioresepsjonen. I det hele tatt jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Åh, for en koselig start på dagens radioresepsjonssending. Marit Larsen var det, Solid Ground. Hjertelig velkommen til alle som hører på vårt lille fjolte program her på NRK P3. Jeg heter Steinar Sagen og programleder, vaktsjef og ansvarlig redaktør. Og også ansvarlig for å sende folk opp til Kringkastingsrådet hvis det blir nødvendig i løpet av sendingen, og det kan jo skje. Det er også en glede å ønske velkommen min lillebror, også kjent som den unge magikeren. Den unge trollmannen, rettelse. Unnskyld. Hei, Tore. Hei, jeg er ansvar for lyd og teknikk her i radioresepsjonen. I tillegg er jeg debatt og... Du tenker på at du har ansvar, eller? Hva er det jeg sa? Jeg er ansvar for... Jeg er ansvarlig, var det egentlig jeg mente. Ah, jeg er ansvarlig for teknikken her i radioresepsjonen. I tillegg er jeg debatt og utenriksredaktør. Ja, utenriksredaktør, ja, du har blitt det, ja. Mm. For jeg er kulturredaktør. Ja, akkurat. Jeg har også ansvar for humorsiden. Akkurat, ja, dobbeltsiden. Ja. Koselig å se deg. Bjarte Perl, du er jo også en markant skikkelse i dette programmet. Hadde det ikke vært for deg, så hadde det kanskje ikke vært noe program. Nei, hadde det ikke vært for deg? Så hadde det heller ikke vært noe program. Ja, nei, og det var hyggelig at du sa det. Det var hyggelig at du sa. Men jeg føler at jeg er inne i rekken, at det er bare å sparke meg ut og få inn den nyen. Nei, det er ikke Steina i det hele tatt. Jeg vil gå så langt som å si at du er uerstattelig. Neida, jo, det var hyggelig. Hei, går det fint med deg, Bjørte? Det går kjempefint. Jeg bare tenkte på det når vi hørte på Marit Larsen, at det er så koselig at hun har kommet sammen med en som spiller i bandet sitt. Jeg tenker på Thomas Helvete, som han heter. Thomas Helvete, ja. Tom Hell? Ja. Ja. Er det nok mange... Pikehjerter som knuste der? Herrehjerter, tenker du? Herrehjerter var det først og fremst, ja. Ikke pikehjerter. Jeg tror det er ganske vanlig at det er sånn... artister som roter med de som spiller i backingbandet sitt. Tenker du på roting nå, som altså i klining eller fingring? Klining, petting, ligging, og så videre, ja. Det er nok mange herrehjerter, og sikkert noen kvinnehjerter også, og noen bifillehjerter, som er lei seg for at Marit Larsen har blitt opptatt, eller at noen er lei seg for at Tom Helvete er opptatt. Tenker du på skimailhjerter? Skimail og ladyboy-hjertene kan også være lei seg. Ja, det er helt sant, Tore. Helt riktig. Det er tid, ikke tid, det er snart tid for radioresepsjonens postkasse. Postkasse. Neida. Og det betyr at du som lytter til programmet kan rett og slett sende en tekstmelding rett inn til dette studio, K94 på Marienlyst i Oslo, ved å sende en tekstmelding da til 1987, kodord resepsjon, eller ned post til følgende adresse, Tore. Resepsjon et alfakrøll. Nei, R-krøll alfa. Skjønner du hvorfor jeg er programleder? Ja, jeg fordi jeg kan dette, disse små drittingene her. Fabelaktig. rrkrøllalfa.nrk.no. Fabelaktig. Og det skal skje andre ting også. Hvem skal vi møte, doktore? Vi skal møte et far og sønnpar. Jeg vet ikke hva det sier, hva man sier da, et familiepar. Eller? Far og sønnpar, ja. Et far og sønnpar som har en interesse som er litt utenom det vanlige. Det er bare å glede seg i radioresepsjonen i dag altså. Det er onsdag, og vi var på Metallica-konsert i går. Det skal vi snakke litt mer om etter at vi har hørt El Aksel, Nikodi og Onkel P. Sommertid. Radioresepsjonen. Det er ingen tvil om at det er sommertid. Ja, still klokka tilbake, for nå kommer den. Ja. Neida. Jeg er ansvar for humoravdelingen, så jeg må få lov å smette inn i og ned med sånne småting. Dobbeltsiden, humorsiden i radioresepsjonen. Sommertid, og det var El Aksel, Nico D og Onkel P som understreket at det er sommertid. I radioresepsjonen på P3. Vi er litt sånn halvveis medtatt i dag. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene. Ja, det brødrene Sagen er vel mer medtatt enn... gamle Kjøstheim i dag, fordi at jeg har jo levd et helt streit og normalt kjedelig liv i de siste 24 timene, mens dere har gått ut og hatt dere med både det ene og det andre. Vi har hatt oss med James og resten av vennene hans i Metallica! Fuck yeah! I går, det var gøy, Tore. Ja, kjempegøy. En bemerkelsesverdig god konsert. Terningkast 6. Ja, terningkast 6 fra meg også. Det var veldig, veldig trivelig. Og jeg må innrømme at når de da omsider kom på scenen, sånn i 9-tiden i går på Val og Hovind, her i Oslo, og 40 000 mennesker stod og ventet spent på dem, så jeg må innrømme det, at når jeg så James Hetfield på den store skjermen, så
kjente jeg tårene presse på. Jeg måtte holde meg, for jeg syntes det var så vakkert. Og de smilte, og det var et koselig Metallica vi så på Valhoven i går. Du må ikke holde det, du må bare la tårene strømme på deg, Steinar. Vi har godt av å gråte og få ut disse tingene. Hvis du hadde sett hvor mange tøffe rock-nordmenn som var der fra alle hjørnene i hele Norge, så da hadde du skjønt at det var ikke noe arena for å gråte på, for å si det sånn. Der skal man være tøff, man skal hytte med neven, vise djevelens stein. Det gjorde jeg også på et tidspunkt. Jeg trodde ikke jeg skulle gjøre det. Gråte kan du gjøre i kriseterapi og så videre. Ja, det er sant. Det er sant. Men hjem, det kan du, i kriseterapi kan du ikke vise et djevelens tegn. Nei, det skal du helst ikke gjøre, for da er du liksom så negativ i kriseterapi. Ja. Da burde du egentlig ikke være der, synes jeg. Ikke hytte med neven i kriseterapi. Men jeg kunne jo grått litt når jeg kom hjem, men da hadde jeg glemt det, gitt, for da spiste jeg hamburger og koka. Ja, du har kost deg. Det var deilig. Var det fulle da du kom hjem? Nei, ikke så veldig full, men for det var så langt å gå, både til urinal og til... til der hvor man kjøpte øl. Ja, det var rett og slett litt krisearrangement her. Nei, jeg vil ikke si det var et krisearrangement, men jeg for første gang opplevde å føle min egen urinblære. Det har jeg aldri gjort før, og jeg ikke noen spesialist på anatomi på noen som helst måte, men jeg kjente at urinblæren hvis, altså korrigere meg om jeg tar feil, men den ser ut som en kjempestor testikkelpose. Synes du? Ja, for den presser på da rett over underbuksa mi, så la den seg utover, og jeg måtte vagge litt rart frem og tilbake. Aldri opplevd å kjenne min egen urinblære på den måten før. Nei, nå har du blitt kjent med den. Nå vet du, har du lært det neste gang. Jeg traff en i tisserenna som fortalte at han ikke ville bli filmet, for han trodde at jeg jobbet i NRK, og det var helt riktig. Han trodde jeg jobbet i TV, så dette ble ikke filmet. Og sa at det var bra, for jeg ville ikke bli sett på Metallica-konserten, fordi han hadde ljugd til kona sin og sagt at han skulle ut på byen med gutta i stedet for. Så sa jeg, hvorfor kan du ikke bare si at du er på Metallica-konsert med gutta? Nei, for hun var også blodfan av Metallica, og hun fikk da ikke være med. Rart da, egentlig. Det kan jo hende at hun faktisk var et annet sted på det stadionet, for alt vi vet. Kanskje hun har ljuget på samme måte og sagt, jeg blir hjemme i kveld, jeg. Med gutta. Ja, det er ikke noe bedre det. Nei. Ja, kanskje det, ja. Ja, men det var du skulle vært der, Bjørte. Ja, det skulle jeg ha vært. Mange som spurte etter det også. Vi snakket jo med flere av radioresepsjonens tilhengere. Så spurte, hvor er gammeren? Så sa jeg, gammeren, han tåler ikke trøkket. Han var på Genesis i helga, sa jeg. Sant. Det får være måte på. Skulle jeg være på Genesis og Metallica? Nei, det tror jeg ikke jeg hadde taklet. Men altså et lite hint at arrangøren neste gang plasserer toalettene litt nærmere. Ja, til Gunnar Eide og de i hans stab. Hvis det er et hint, betyr det at det skal settes helt frem til scenen? Eller vil du si at det er en oppfordring at man skal ta toalettene nærmere? Det er en oppfordring. Det er ikke for å flisespikke, jeg bare lurte. Hvis det var et hint, så burde man egentlig bare ta en liten bit av det da. Ja, ikke sant. Og så synes jeg det burde vært noen benker der. Ja, et par benker kunne også fått på seg. Slitsomt å stå. Jeg synes egentlig det skulle vært sitteplasser, jeg. Him sugde. Det er det dårligste overføringsbandet jeg noensinne har sett. Den unge trollmannen kaster en forbannelse over Him. De spilte en coverlåt av... Chris Isaac... en rockete utgave av Chris Isaacs Wicked Game eller noe sånt. Det var dråpen. Pass dere for Him. Ja. Få Him av scenen, som jeg sa godt. Fuck Him, jeg kan si. Ja, fuck Him. Yes, Metallicas rollene. Vi skal gå videre. Vi skal spille også Stadion Rock. Dette er Def Leppard. Pour Me Some Sugar. Pour Some Sugar on Me. Radioresepsjon mandag til fredag klokka ett. På P3. Pour some sugar on me, Def Leppard, i radioresepsjonen på NRK P3. Ditt favorittprogram, et lettbeint... hva er det vi pleier å si? Lettbeint underholdningsprogram. Ja, lettbeint underholdningsprogram, ja, som går hver ukedag i hele juli. Du er ikke bakfull i dag, Kjukken. Kjukken kan hende at han er litt bakfull. Ja. Men jeg trodde at da jeg hadde drukket mine øl på Metallica-konserten i går, at hvis jeg spiste en hamburger og drakk en Coca-Cola Zero, så skulle jeg slippe å bli bakfull i dag. Ja. Men den gang ei. Nei. Selv ikke herrekola kan hjelpe mot en sånn sykdom. Nei, så herrekola burde ta det greiene der, synes jeg. Ja, absolutt. Det er sant som sier. Det er herrekola sitt marked. 1987, kodord er resepsjon, hvis du har et spørsmål til radioresepsjons postkasse. Postkasse. Som vi skal komme tilbake til litt senere i denne sendingen. Men nå! Noe helt annet. Vi skifter takt og rytme og tone. Tore, vil du introdusere neste sak? Ja da, det har jo vært en kjent sak i mange år at NRK...
Har du det? Nå blander jeg NRK og Se og Hør. Ja, det må jeg slutte med. Det er ikke bra. Det er noe galt med merkevarebyggingen til NRK. Nå må de komme seg ut og vise seg fram. Når du går i hverandre, Se og Hør NRK. Ja, forferdelig. Ikke bra. Det jeg skulle si var at det har i mange år vært en fast spalte i Sladderbladet Se og Hør, og kåre Norges sprekeste mor og datter. Og vi har møtt et far og sønnpar. Som, herrepar? Ja, som synes at det er forferdelig at det skal være så diskriminerende at det bare er piker som skal ha muligheten til å vinne denne konkurransen. Da stopper vi da der, og så hører vi på dette innslaget om far og sønn. I alle år har ukebladet Se og Hør arrangert såkalte Norges sprekeste mor- og datterkonkurranser. I over 4 år har Reidar og Anders Fransen jobbet for at det samme bladet skal arrangere en tilsvarende konkurranse for herrer, nemlig en såkalt Norges sprekeste far- og sønn-konkurranse. Ja, hva sa de? Jeg har akkurat snakket med Se og Hør igjen, og de har ikke noen planer om å ha noen sprekeste far- og sønn-konkurranse i år heller. Jeg blir så forbanna noen ganger. Ja. Det er mildt sagt en liten katastrofe at vi ikke kan ha en Norges sprekeste far- og sønnkonkurranse her i dette lille landet. Og for andre så er det diskriminerende, spør du meg. Ja, det er fryktelig, fryktelig synd, synes jeg. Anders og jeg, vi har jobbet og slitt for å holde oss fit for fight. Vi er supertrente begge to. Se på sixpacket til Anders. Vi er brune som grekere. Jeg har bra hår, Anders har bra hår. Han er utstyrt som en hingst. Faen, det er... Se på skillet til pappa. Ja. Dra ned shortsen så han får se skillet. Bare skille. Ikke sant? Vi er Norges mest sexy far og sønn. Yes, sir. No doubt about it. Ikke noe tvil. Ja. Jo da, de er to veldreide karer, Anders og Reidar Fransen. Men så jobber de også hardt med å holde seg i form. Kom igjen, Anders! Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen! Husse der i han! Kom igjen, Anders! Husse der i han! Gjør det for pappa, Anders! Ha? Du er min daddy, pappa. Ja. Kom igjen! Kom igjen! Du er min daddy, pappa. Jeg er din daddy. Ja, det der var jævlig bra, Anders. Det føles deilig nå, ikke sant? Det er fint sånn ettertid. Det er kjempedeilig. Tusen takk for hjelpen, pappa. I want myself. Jeg er jo 42 år, Anders er bare 19. Men ja, det er jeg. Selv om jeg er faren hans, så er vi også jævla god kompis, ikke sant, det, Bossa? Absolutt. Ja. Det stemmer det, pappa. Og han er jo på en måte min beste venn, og faren min i en og samme person. Ja, det er det. Og det er jo ikke alle forunt, det er liksom two in one, da. Ja, han er veldig morsom, han, Anders. Ja. Ta den der om han er blinde soperne i badekarret fullt av knakkpølser. Og han blir så forvirret fordi han tror det er masse kukker oppi der. Ja, ja. Hva er toppen av forvirring? Ja, jeg vet ikke. Nei, jeg har ikke peiling. Vet du ikke? Nei. Det er en blind homo i et badekar fullt av knakkpølser. Den synes jeg er morsom. Den har Anders finnet på selv, ikke sant? Ta litt lenger ned på korsryggen. Her nede. Litt lenger ned, Anders. Her sånn? Ja, harre. Litt harre. Ja, fingre som en engel også, vet du. Er det der, pappa? Ja, det er. Åh, det er nydelig. Der, ja. Ta på litt mer spenol. Litt mer spenol, sånn, Anders. Sånn, pappa? Ja. Michel Fransen, Reidars ekskone og Anders sin mor, forlot dem for et halvt år siden. Hun tok med seg deres felles datter Candy Fransen, som 2 år på rad vant Norges sprekeste mor og datter i Se og Hør. Er guttene bittre? Nei, jeg tror ikke det går på bitterhet. Altså, Michelle og Candy hadde veldig deilig kropp begge to, men jeg mener helt objektivt at Anders og jeg har finere og mer sexy kropper enn det ekskona mi og eksdatteren min har. Ja, vi var veldig glad i dem som familie, men vi var veldig uenige i det om hvem som holdt seg best da, fysisk. Ja, og mamma har jo tross alt født 2 unger, og jeg mener... Det syns, ass. Ja. Kan du legge deg inntil meg, pappa? Jeg syns det er litt kaldt. Ja, så har det blitt litt pysete, gutt. Neida. Hva er det kaldt dette for noe? Spun? Å ligge spun? Ligge spun, ja. Jeg skal spune deg, tenker jeg. Nei, det skiler kjævlig. Så godt, Anders. Natta, pappa. Vi forlater Anders og Reidar Fransen, og støtter deres anmodning om at Se og Hør tar til fornuft, slik at Anders og Reidar en dag kan smykke seg med titelen Norges sprekeste far og sønn. Radioresepsjonen på Radioresepsjonen. Det er ikke noe som kommer til seg selv. Det var samvirke i laget. Før det hørte du I Could Be a Real Winner, Super Family i Radioresepsjonen. Det var ikke Jøen, jeg prøvde å ta dialekten. Ok. Den du tenker på, nå tenker jeg på den trønderdialekten. Ja. Hvis du lurte på det også. Jeg var et øyeblikk da, så lurte jeg. Ja, lurte, ja. Det var vel et snev av ap i det? Noe ap er det alltid i det jeg sier, Tore. Ja, det er sant det. Man må ikke ta det seriøst. Hvis man føler at man blir apet med,
så er det ikke vondt ment. Nei, det er godt ment. Ja. Det er kjærlighet i hvert app. Ja. Vi skal ha Radioresepsjonens postkasse. Postkasse. Og hvilken jingle har vi valgt ut nå, Tore? Siden det er onsdag, så har jeg valgt å spille den usensurerte versjonen av den nye postkassejinglen. Det er alltid onsdag når det er Radioresepsjonens postkasse. Ikke sant? Postkasse. Så. Postkasse. Hør da. Radioresepsjons postkasse. Akrobat, og vi er i gang offisielt, folkens. Swing! Party on wine! Party on golf. Vi er satt i de grader i gang, og vi har fått inn veldig mange spørsmål. Det er varmer selvfølgelig våre resepsjonshjerter. Tusen takk. Tusen takk. Nå hørte det som du drev ap. Det er et snev av ap i alt man sier, vet du, Stenner. Ja, det er som jeg sa i sted. Et kort spørsmål her. Hvor sto Tore og Stenner på konserten i går, Metallica-konserten? Kan du få prøve å gjengi det, Tore? Ja, det kan jeg godt gjøre. Vi er jo som, vi jobber jo med lyd til daglig, så vi stiller oss alltid ved lydetårnet når vi er på konsert. Ja, for der er lyden den absolutt beste, ja. Så vi sto på høyre flanke, eller styrbord side av lydtårnet. Ja, hvis du på en måte... Scene venstre. Ja, så, ja ikke sant? Ja. Nå er du proff. Ja, veldig proff. Takk for det. Der var det godt å stå. Jeg ser på sånne heavy rock-konserter, så er det veldig ofte noen som har en toppløse dame på skuldrene sine. Hadde dere det? Vi jeg tenkte jeg skulle leie en toppløse dame i den ene boden her, hvor du leide ut toppløse damer til å ha på skuldrene. Ja. Men så tenkte jeg, jeg blir så klam i nakken. Ja. Jeg var faktisk så heldig at jeg fikk sitte på skuldrene til en toppløse dame. Så jeg fikk jo se mye bedre enn det både Steinar og alle de andre 40 000 gjorde. Ja, det var en kraftig dame. Ja, sterk jente. Ja, sterk jente. Flotte djur. Auda. Vi skal få et nytt spørsmål her. Fantastisk. Ja, har du noen spørsmål der, Tore, som ja, du har fått ta fra en lytter? Det er fra Stig med beina. Hei, Stig med beina. Hei, Stig med beina. Han skriver som følger. Vi er 10 stykker på vei til Bulgaria, og enkelte lurer på om reiseforsikringen dekker kjønnssykdommer. Har dere peiling på... Har dere peiling? Eventuelt råd? Og jeg vil gjerne svare på det spørsmålet, eller jeg vil egentlig pense over på noe annet som er veldig viktig når det gjelder Bulgaria. Det er lett å gjøre det, vet du, når det er et program her. Ja, for det første spørsmålet kan jeg dessverre ikke svare på, men ring heller ditt forsikringsselskap og hør. Det jeg skulle fortelle om Bulgaria er, som jeg har fortalt tidligere her i radioresepsjonen for den observante lytter, at i Bulgaria så er det å riste på hodet et tegn for ja, mens det å nikke er et tegn for nei. Det skal ikke være mulig. Det skal ikke være mulig. Og jeg tenker for eksempel en situasjon hvor man blir tatt av bulgarske terrorister, og så sier vedkommende, er du villig til å gi den informasjonen eller de pengene du har? Og så rister du på hodet. Ja. Da skjønner han ingenting. Jo, han tenker jo, det har han ikke, så skyter de deg. Nei, han tenker, ja, det har han, tenker han. Ja, det er det han tenker, ja. Ja, tenker så bra da, så rart. Men du rister på hodet, og så gjør du ingenting. Så tenker han, gjør noe, du har jo sagt at du skal gjøre det. Men bare, jeg ville vært forvirret bare i den situasjonen hvis det blir spurt om det. Vil du gi informasjon, eller kan du komme med alle pengene? Ok, så du er usikker på om man skal svare, jeg vil gjøre det ene eller andre? Ja, ikke sant? Ja, det er du ikke noe eget hoderistningstegn for. Ja. Nei, det er nok ikke det. Men jeg kan supplere bare på tampen her at ja, reiseforsikringen dekker også kjønnssykdommer. Ok, det er fint. Det er ikke noe tamp. Vi er midt oppe, det er ikke noe tamp. Det er ikke noe, du bruker ikke si på tampen. Jeg vet ikke på tampen på det. Men det er ikke på tampen. Vi er midt oppi det. Okay. Vis litt selvtillit og ha litt bein i nesa. Ja, okay. Alt er ikke på tampen. Du sitter i denne sjeselongen og lener deg tilbake. Du burde hatt egen PC en gang, du. Nei. Det var bare mikrofon og svart skjorta din. Det er ikke din mikrofon igjen. Nei, vi har egne mikrofoner. Vi skjønner. Er det egne? Det er egne. Egne. Da skal vi ha et nytt spørsmål. Jeg skal prøve å få gjort unna litt spørsmål, for det folk forventer det. Vi er et publik... Ja, så kom i gang da. Hva heter det? Public service. Hvis det er Stian Baha-Baha som skriver dette spørsmålet til oss. Hvis dere måtte reise på 2 ukers ferie til et av disse landene, Irak, Nordkorea, Zimbabwe eller Israel, hvilket reisemål ville dere valgt og hvorfor? Oh. Jeg vet veldig godt hva jeg ville svart. Et så vanskelig spørsmål, synes jeg da. Alle landene er jo fryktelig spennende, selv om de er fylt av konflikt, mange av de. Jeg ville tatt det som er lengst unna, og det tror jeg er Nordkorea. For der er jeg veldig spent på hvordan det ser ut. Vi har aldri sett noen særlig bilder derfra heller. Jo, jeg har sett bilder derfra, jeg. Kjempefint. Alt er på rekke og rad. Det ser nylig ut. Alle farger er klarere enn det er her i Vesten. Fantastisk. Jeg ville valgt Israel, for jeg har vokst opp med så mange gode fortellinger og historier fra det landet der, så jeg ville da besøkt de aktuelle stedene fra disse forskjellige historiene. Tenkte på Golgata, tenkte på
Daniel i Løvehulen, jeg vil besøke Løvehulen. Danny heter han. Danny, ja, og så videre, og så videre. Du tenker på historier fra Bibelens bok, Bøkens bok, tenker jeg, med Bibelen. Bibelen, Bøkens bok. Ja. Hvem vil du støtte da i konflikten mellom Palestina og Israel, når du først er der nede, hvis noen spør på en kafé? Må man støtte noen? Ja, du må støtte noen. Jeg vil klart støtte israelerne. Altså, du, ja, akkurat det. Ja. Ja. Det er veldig morsomt, fordi jeg ville valgt Irak. Jeg har jo vært og klippet hos en irakisk frisør. Og han skulle på ferie til Irak, og han sa det er ikke noe problem å dra på ferie til Irak. Hans hjemby Babylon. Altså menneskets vugge? Yes, dit skulle han. Og hvis jeg skulle, dra til Babylon, for det tror jeg kan være rimelig fett. Hvem vil du støtte i konflikten? Shia-muslimene eller sunni-muslimene? Nå har jeg hatt en... jeg har vært på Shianes side lenge. Jeg vipper og vipper, men jeg tror jeg faller ned på Shia. Du vipper og vipper, men du kommer liksom ikke fremover. Jeg vipper og vipper frem og tilbake, men jeg vipper nok ned på Shia. Du er skiamann, da. Jeg har alltid vært en skiamann, jeg har vært glad i skias. Men sunnene er helt greie, de også. Ja, det er ikke så gærne folk noen av dem. Det sa frisøren om irakiske frisører, altså. Skiene og sunnene lever side om side. Ha. Det er bare mediene som skaper denne stygge debatten der nede. Tror du det at sunnene, de har ikke egne frisører? Ja, de har, nei, det er derfor alle, akkurat. Ja, ja. 1987, kodord er resepsjon. Derfor alle. Hvorfor viser du, jeg later som jeg røyker marihuana-tegnet til Tore nå? Hvorfor gjorde du det? Det var ikke det tegnet jeg visste. Begge fingrene opp i nesen, var det jeg visste. Nei, det er ingen her som nyter narkotika. Det er ingen her som nyter narkotika, og vi oppfordrer ingen til å gjøre det. Men Bjørte gjør den gesten ganske ofte. Later som han tar seg et drag av The Magic Dragon. Hvorfor det? Fordi du synes at samtalen er for syret og rar? Ja. Akkurat. 1987, kodord resepsjon. Send oss et spørsmål, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Vi skal høre en Døm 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 Boys låt. Dette er En Gjørning. Ha det. Du hører på radioresepsjonen på P3. Post. Radioresepsjonens postkasse. Det stemmer på en prikk. Radioresepsjonens postkasse. Postkasse. Er i gang, godt i gang, for vi har jo snakket masse allerede. Og det er kommet et ganske så morsomt spørsmål. Det er ikke så veldig originalt, men det er litt sånn, det er litt finurlig, og det kan oppstå mye gøy ut fra det. Få høre, nå er jeg spent. Det er en som heter Tore! Hei, Tore! Som har stilt dette spørsmål. Jeg vet spørsmålet har vært stilt før, men siden det er sommer og folk går med lite klær, om dere skulle spise noen i NRK, hvem ville dere valgt? Jeg vet at Tore har preferanser. Eller kanskje Bjørte har lyst til å begynne? Jeg må tenke meg litt. Ja. Da tar vi Tore først. Ja, jeg kunne jo egentlig tenke meg å spise han som driver med overspilling nede i kjelleren her, men han er ikke så kjent, så det blir kanskje ikke så moro for folk å høre. Nei. Sture men internt er det veldig morsomt. Ja, ja, fryktelig dyktig. Åja, han ja! Han er så mør og fin. Ja, han er mør. Mm. Han sitter så mye, da blir du mør. Ellers så ville jeg selvfølgelig spist Nina Oving, men da ville jeg gått glipp av å se hennes vakre ansikt hver eneste dag. Så jeg drar jo mellom to skoler der. Ja vel. Geir Helgesen, ja, han er nok god mør. Mm. Han er for gammel, vet du. Det er derfor kalv er så fryktelig godt, så jeg vil heller spist en yngre Geir Helgesen. Kanskje Ingvild Helgesen er bedre? Ja, det er god idé. Mm. Ja. Jeg tenker kanskje du spist han Nick i topp 20. Niklas Emanuel Carli. Yes, eller hun nye som jeg dessverre ikke husker navnet på akkurat nå. Nei. Hun ser god ut. Mm. Så der fikk dere det. Det var ikke så mye moro som ble spunnet ut. Nei, det pleier å være morsommere. Det pleier å være gøy. Ja, det pleier å være sånn dilemma. Liksom. Ja, ikke sant, men i samme slengen her så kan jeg ta med et spørsmål fra Frikke som lurer på om Tore har nærmet seg Steinar sin vekt i løpet av sommeren. Om Tore har sluttet å trene, for du har snakket om tidligere at du har vært flink til å trene, spille squash og så videre. Sykle til jobben. Jeg vil først bare si hei til Frikke. Takk for at du bryr deg. Jeg har sluttet å trene. Men jeg skal begynne igjen i dag. Slutt, jeg orket ikke mer! Men samtidig da, så har jeg begynt å bevege meg mer. Går til jobben, henne jeg tar bussen, og da er det ganske langt å gå både til og fra bussen. Ja, men du kjører... Nei, det er ikke trening. Du kjører Mercedes også. Jeg gjør det. Ja, ganske mye. Ja, jeg gjør det. Selv om du har kjøpt deg en hybridsykkel. Ja. Har du ikke det? Ja. Gratulerer. Han venter litt på applaus. Du har kjøpt en hybridsykkel. Ja. Så bra da. Ja, det er bra. Ja, det er fint. Ja, det kommer til å snakke mer om, jeg er sikker på, fremover. Ja, tror du det? Ja, det tror jeg. Kan jeg nesten garantere. Ja. Ja. En som lurer på hvor lenge vi skal sende og sånn, hva planene våre er fremover. Spennende spørsmål. Frem til to. Nei, jeg jobber ikke. Når det er på tampen. Tror, er det Bjørte som skal bli skutt i dag? Det tror jeg faktisk. Ja, det tror jeg faktisk. Jeg lurer på den der. Ja, siden du det sa det. Det kan ikke dere bestemme. Nei, vi kan ikke bestemme. Nei. Men sendetidene våre, ja, vi kommer til å sende hele juli. Ja. Siste uken i juli så vil det bli en såkalt best-of-sending. Mm,
fabelaktig. Og så vil det bli et opphold, for da skal vi ut i det som populært kalles ferie. Og da skal vi ha borte... Slash sykemelding. Ja, ja, vi må jasse ned litt grann. Mm. Og så skal vi på igjen i... Er det september da? Mm. Nei. Nei. Slutten av august, den helgen 24-25. August. Fantastisk. Akkurat. Da skal vi, da er vi på igjen. Ja, og da skal vi ha helgene. Ja. Skal være i hvert fall lørdag og søndag i helgene fra 16 til 18. De har endelig funnet en måte å stue oss vekk på. Funnet. Og så da gjemmer vi oss bort i helgene. Det er mye bedre. Ja, lurt. Ja. Jeg vet du hva, jeg tipper vi sender på fredagen også, jeg. Ja, det kan godt være. Vet du hva, jeg spår det. Jeg spår det. Og hvis, ja, jeg vedder faktisk, jeg kan sette penger, 1000 kroner vedder på at vi sender fredagen også. Jeg setter 1000 kroner på det samme. Ja, 250 setter igjen. Ja. Da får ikke den samme gevinst tilbake. Et kort spørsmål før vi tar en ny melodi. Hvorfor er gullbrød den beste sjokoladen i verden? Hilsen ivrige Iver fra Averøya. Jeg synes det er et godt spørsmål, men jeg tror virkelig det er noe produsenten legger ekstra mye ressurser og tid i. For jeg er enig at det er en fryktelig god sjokolade. Det er den marsipan han snakker om. Ja, det er vel kanskje det som er problemet. Han er sannsynligvis veldig glad i marsipan. Mm. Derfor er gullbrød den beste sjokoladen for deg, ivrige Terje Iver. Kjøp gullbrød. Det var reklame. Det var reklame, ja. Vi skal høre en... Nei, først og fremst, vi må avslutte postkassen. Vi skal lukke igjen postkassen vår. Nei, snøre igjen. Snøre igjen, og det er vi på denne måten. Eller? Nå skal vi snøre igjen. Postkassen! Radioresepsjons! Postkassen! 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 Radioresepsjons! Podcast. Vår. Passer ikke helt det, men jeg liker å snøre den igjen på den måten. Du hører på radioresepsjonen altså. Dette her er No Cars Go Arcade Fire. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. P3. Arcade Fire var dette. Tøff låt og et ganske tøft band. Men hva betyr Arcade Fire, Mester Steiner? Mr. Steiner, tell me now, what does Arcade Fire mean? Jo, siden jeg får en slags stilling som guru også, Arcade Fire betyr at det brenner der hvor man spiller dataspill. Spillehallbrann betyr det. Ja, spillehallbrann, det kan være farlig. Det høres jo mye kulere ut på engelsk. Ja, det er jo viktig å bruke et ABC eller ABE-apparat som er beregnet på elektrisk brann. Det, er det pulver, eller er det... Jeg lurer på om det er pulver, ja. Ja, akkurat. Mm. Husk, uansett da, hvis du begynner å brenne i en gryte med fett, som jeg vet mange har stående rundt omkring, ikke helt vann på, for da spruter det veldig kjøkken. Hvordan er det der? Man skal helle det ene over i det andre eller noe, eller lignende? Bruk et pledd. Bruk kvel flammen. Mm. Det er en filleri, ja. Jeg minner meg på at vi skal dele ut litt brandvernutstyr i morgen i premie til et eller annet. Jeg vet ikke helt hvor. Folk gleder seg. Ja, men det reiser brandvarsler, blant annet, som vi har fått. Hvis det er noen som har premier til radioresepsjonen som vi kan gi ut videre, så send det gjerne til NRK P3 radioresepsjonen 0340 Oslo. Nå lager Bjarte sånn harsjrøykesymbol igjen. Nei, det gjorde jeg ikke. Gjorde det? Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg gjorde det ikke i det hele tatt. Jeg bare lurte på hvorfor Steinar flakser sånn med hendene sine. Du lager sånn harsjrøykesymbol hele tiden. Nei, fordi du synes vi er syrete, og du tror at vi er bakfulle fordi vi har vært på Metallica-konsert. Ja. Det stemmer ikke. Vi er profesjonelle. Altså, helt om natta, helt om dagen. Okay. Jeg har lyst til å ta et spørsmål her fra Kai. Et kort spørsmål. Hei Kai. Sånn på et seriøst plan, sier Kai, har dere noen tips til hvordan man kan komme seg opp og frem i radiobransjen med mål som om programleder, altså? Hilsen Kai. Det beste trikset jeg kan si til deg, Kai, er hvis du er i utdanning nå, avslutt den så fort som overhovedet mulig. Gjerne hvis du er midt i utdanning nå også, bare avslutt det. Les aviser jevnlig, ikke nødvendigvis hver dag, men les hvertfall helgebilag og så videre. Vær medium opptatt av musikk. Vær interessert i mennesker. Og tull mye, fjoll mye. Ikke ha tro på deg selv. Ikke ha tro på deg selv, og ufta Tore. Og så etter hvert når du har fjollet bort en 6-7 år av livet ditt, så kan du begynne å søke jobber som sommervikar for eksempel i P3. Eller en lokal radio, eventuelt. Fabelagt. Radio 1 eller ja. Mange sånne rundt omkring. Så det var tips fra oss her i dette mega vellykkede radioresepsjonen. Bjarte, du får også for øvrig støtte fordi du støtter israelerne som eneste mann i NRK. Tusen takk. Ta det standpunkt, det vet du hva. Ja, det er tøft det. Det er tøft. Jævlig tøft. Det er tøft det. Jesus var jøde, vet du. Da skal vi høre... Vanlig? Nei. Jo, var det ikke det? Han var kanskje.
Nei, jeg, men, jeg det er du som presser. Det er du som presser. Jeg vet ikke, jeg er jødenes konge. Det ringer jo om bjellet. Løvenes konge, tror jeg. Løvenes konge, han er. Beklager, jeg blander med Simba. Podcasten vår er oppe og står. Det er bare å gå inn på iTunes, og der har vi fått nå et eget bilde, så det er bare å begynne å abonnere, selvfølgelig. Sett i gang med det. Trykk, og jeg skal legge ut alt som vi har gitt ut hittil i sommer. Vi må skyte noen i dag. Det er deg, det er deg. Nei, hvorfor skal vi skyte meg? Fordi du er jødenes konge. Nei. Ja, det var sant. Ja, ok. Ok, er du klar? Nå skal vi skyte jødenes konge, ganske kontroversielt. Ikke så lang avstand. Lukk øynene. Ikke så lang avstand. Au! Ah! Jødenes konge er nede fortelling. Si meg, la meg være ung. Yeah, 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 yeah. Vi runder av med Mad World, vi gjør ikke det, Tore. Gary Jules og Michael Andrews, for å ro det hele litt grann ned. Nei, nå roer vi det ned litt. Bare, denne er en veldig fin sang fra Donnie Darko, den filmen. Det anbefales den også. Ha en fisefin dag. Ha det bra. Shh. Radioresepsjon.